bon, han a gont da, kapit a bom, même compte tout, au bien trop, on tombe de tout, hein, klepes, jowl, l'autre dout, personne, tout. Mais même que gen me compte deux réal, même que compte deux son mom han, est-ce que, mais non que calce que la vie réal, Gor, Marcel. Gor. Han a gont da, pay so bedai ganin, a guir. Ja, zes of guir. Pegur, wan vel reala, wan on, ben on yaw encore vid on brom. Hag, ma o bien kameradet, a oa yaw vel don, Hag, ne bet a dut so brom ber hier yo met de hulsou ma bien kamerade, ba, peut-être type DRG, a vi jem, on e ba tudiant, on de vala wan dro, on te fe chonon, sa tout tro. Men on rentenke kont, kimes. Men en du de hen nebetat, de hen hamarade de hen nebetat. On peut no zie. Men vi da verzegle en tons at, wees namzerle en laat, sel, memes gwel heme hont die person, zioa hont zie mee. Oh, ja. Mee. Men de hoi gisse. Ja, men ben finwam ke me do a pewa kolden an jal. Dus, zo bit, ja. Peter zwijgen ook kamer aan die mede. Oh, non de Dieu, maar zo'n penozeren niet meer hen. Dus daar geven ke bekapt of wel real. Peter Bomme had, waarom kan man mij zo'n jardin, want ik kim is zo toch weer real. Lan, penozen ook kamin door wel real. Men ook de schomme hen. Ik kus goed zeggen zo bij die. Hami, en diers, homme laber, me, wat de bon klo, maar la, hudinus ke moin on droden doer. Helemaal don de boek, en dan, goede rit, pen hon in don ga hem der maat. Nikke sterpt hard hem. En in de boek, la, me hont wel person mama badier. En die person had, als kon je wat, oh, la, din, entre man die, ça, non, bonjour, autre personne, car, enfin, vel one, mais on des autres polio, wie da sie comme zut, ça, c'est, den war don dro, ja, mais je don dro, mais, parce que quand la sie noch kein browser, mais, mus konnte der heerst, dus een naam zo, dus zo, dat je, also, tro wel, dat de homeers quoi, hein, mais binnen film, mus la, dan, mais autre personne, so deden wel, de hoel ganach, maar je ben content te zien mee gaan. Oh ja, Aladdin. Oh ja, maar doe je mimes die met kals. En toen dan moet je refusen die met die niet, hè? Non. En ik goeie aan de refusen. Non, c'est zo zuur. Peguls, half en don, hè? Oh. Ben eens had een kind om op zon. Zo'n dan de zon zal. Maar non que rézure, maar me gala la que me maïs benen. Non que rézure. Maar la din, ben saden peneest in hun. Ben saden peneest wie een prest had. Ja, mesure. En bon, la comme zeyn disse. Ja, me jonge het. Gala hoi gisse. Het is la non. Penoz ma kon pe sa condition o red over. Pe sa course tout een dé. Ka goedwaret quello he or concho strer alors lanso. Vi ka d'historia goede. La din nazo spenner mode. Ja. Mijn zo dorze de eiser de ze beure. Bon, ja. Agahem ma 10.000. Met 10.000 koos, hè. Kan de hulse, wanker reis wa nach om niet, was kan guller kade nach een koos. 10.000. 10.000. De eiser de ze beure. Tom Jabré, non que zuur de vous prest. Non que zuur een gweledin. La personne. En dan zo'n mooi dag door, de nodig. Nou wat er gebeuren. Ja, nee, goede.
Ja, men jeg har med uken Miller. Gast, rem har tjeren til nør. Så, han ikke med å nør og lær. Og han kan gå algere med sånn, og han er videre fra nør, og han er ikke kjør. Ja, nei, jeg hender, det er man ikke, han kan slå. Jeg vet det. Både er det ønninger. Ja, jeg har brømme, og get en tro vilfått. Ja, jeg har dårninger, men jeg har og get en tro og revne tutt. Jeg bor, ja. Men jeg har med hantekall miljø. Men skal lære da med Jean Jemes, kan jeg kjøre drenør videre moissonneuse. Men det som Jean Stin, vi venker de med et bandy. Nikke med det visch. Jeg pitter over en trøvel fotta, i gulder ned vat. Lakker si. Her var man lært en tompi, videre visch, hantekall miljø, dondering da neger. Bon, madi. Men han lærte han dra da, Ved banør. Ja, man lærte din da neger, har en da neger, så er så sur. Hier med gråstes rita, nivå herder og lær. Her er da neger akkurat. Altså, ikke malaren der er neger, er jo neger. Men så lærer malaren der er neger, hvor neger, han ikke kristi. Bon. Kan nå bli det sann, ja. Men på min hadde, men så lærer jeg da neger, men har jo syre. Men så hadde jeg bøyd, hadde jeg bytt og lånet den tro. Men var det hitt som griller. Sånn som med de hadde vi lærer, når jeg ikke lager brytje. Og han kommer over med heng med litt helvete bare på det. Asabuk. Ja, men skal noen som tror vel enkelte personer har vaniljen av mann, men så er det vaniljen over med det. Hva tar noe bare diveget av min satt i person? Hva skal jo være noe? Jeg lærer noen bare sånn. Ja, sånn er det til oppgjøren. Voila, nikke med noen neger med katt. Han bare noen. Vi lærer meg der, hvis jeg nøy bare nå, jeg mye lærer inn med herder og råd, vi det herder og lær. Ja, han min kulser. Han bare, ja. Ok. Og du var en tid, han. Men vel noen det han selv, og han tudring selv sa nå. Da så pitter meg hjemme, hva det han gvelder her. Når ikke konta noen den var en tid, pitter meg, så skulle man se igjen nå. Petter lærer inn med det fint, og kunne ha det. Fitten du ja har man lært han. Ja, men hønnen den her, jeg har med skudavnen den her. Jeg selv renser nå, Ja, men hønnen den, vi skal da for din alve her. Petter Ladin. Jeg pleier med Don vi og Kvikk. Don vi med Kvikk. Men min guiding kan prise med stravert, sånn som det var i stutt.